Hvert eneste år så dør rundt 260 mennesker av overdose i Norge. Et høyt tall i forhold til andre land i Europa. Og på søndag så blir verdens overdosedag arrangert over hele verden og flere steder i Norge også. Velkommen til Arild Knudsen, du er leder for Forening for human narkotikapolitikk. Takk for meg. Også til deg, Thorvald Stoltenberg. Thorvald, vi vet at du er, har vært engasjert i dette med narkotikapolitikk veldig lenge. Og vi vet også at du mistet Ninni. Et ja, hva skal jeg si, sterk talsperson og et ansikt for narkotikapolitikk. Ikke overdose, nei, selvfølgelig. Nei. Hvordan har du det? Jeg, ikke selvfølgelig, men hun hadde sluttet med stoff, så det var ikke det hun døde av. Det var hjertet som sviktet. Ja. Men hvordan går det med deg? Med meg? Ja. Jo, ja, det må jo gå videre. Man må leve livet videre, du kan ikke stoppe opp. Og jeg er i gang for fullt igjen. Og det er i alle fall til det beste for meg. Men jeg føler jo sterkt også. Hva skal jeg si? Jeg føler et engasjement for å føre Ninnis tanker og engasjement videre. Så engasjementet ditt stopper kjære? Så det er jo pappa som arver datteren. Mhm. Og så er det jo da 260 familier hvert eneste år som opplever det samme som deg, og det virker helt totalt meningsløst. Ja, forferdelig. Hva tenker du? Du skal holde appell foran Stortinget. Ja, og det er jeg meget glad for, ikke nødvendigvis at det er jeg som skal holde appell, men jeg er meget glad for at det arrangeres noe i forbindelse med den dagen for noe av problemet har jo vært at til tross for mange forsøk, så har det ikke vært engasjement fra det store, brede folket når det gjelder narkotika og narkotikaspørsmål, og ikke minst når det gjelder overdoser. Jeg har vært med i trafikkaksjoner, og det er jo mye større engasjement når det gjelder å få trygghet i trafikken. Hva kommer det av? Nei, ja, det har jeg ikke svar på. Men jeg har jo mine mistanker om at narkotika, heroin, er så vemmelig. Og folk vil gjerne ha det på strak arm. Og ikke være det en del av deres hverdag hvor de diskuterer dette. Men jeg er litt optimist nå, for jeg synes det har blitt en bølge av engasjement og interesse. Og som Arild vil fortelle etterpå sikkert, så er jo dette arrangementet i Oslo et av mange arrangementer rundt omkring i Norge. Og det er oppmuntret, for det første som må til er at folk engasjerer seg og får kunnskap om denne forferdelige tingen at 260 mennesker dør hvert år. Arild Knudsen, vi snakker jo ofte om, eller bruker uttrykk, å få til en narkotikapolitikk som fungerer. Hva er egentlig en narkotikapolitikk som fungerer? Ja, det leder fra det Thorvald snakker om, det er at vi har fått en endring nå, og det er å bare ha total rusfrihet som mål, til som overdosestrategien sier, jo, visst går det an å bli rusfri, men du må jo overleve først. Og denne markeringen i Oslo er utenfor Stortinget søndag 31. august 1:30, og dette er et vel av organisasjoner på rusfeltet, Landsforbundet mot stoffmisbruk, rusmisbrukernes interesseorganisasjon, Prolar, Retretten, det er så mange. Alle har gått sammen, og nå setter vi livredding som mål, og vi har jo fått da nye tiltak som å få heroinbrukere til å gå fra sprøyter til røyking, det redder liv, og det er en veldig suksessfull aksjon. Og vi har begynt å få utdeling i Oslo og Bergen av motgift, men det, vi må gå lenger, og de
største problemene. Det ene er jo det at vi kriminaliserer det som anses som vanskeligstilte. Det som kalles en politisk vedtatt sykdom. Og på den andre siden blir det jo da kontroversielt å gå for langt med hjelpetiltakene. Og ergo en del livreddende tiltak. Og derfor er jo blant annet metadon, en livreddende medisin, veldig vanskelig tilgjengelig og lang ventetid. Alt for lang ventetid. Ja, og så har du en sak med deg her også. Det har jeg. Dette er hvis jeg kommer overfor en som har overdose, så brekker jeg opp den, tar ut motgiften og sprayer i nesa, slipper å sette sprøyte. Nesespray, det er helt nytt med nesespray. Og det er jo veldig enkelt å administrere, og da kan du redde livet, men man må jo uansett ringe ambulansen. Mm. Men dette er gode livreddende tiltak vi kjenner fra kontinentet. Men Torvald, i Nederland og Portugal så dør 10-20 personer av overdose. Mm. 10-20, i Norge 260. Hvorfor er det sånn? Nei, jeg tror forklaringen på det er at vi har ikke greid å vekke folk slik at man ser vanvittigheten. Og derfor er det så strålende at det nå er en sjef den dagen, at det er mye media rundt det, for å få engasjementet fra folk. For du må ha engasjementet fra folk, både for å få det i media, men ikke minst politisk. Ja, for du har jo tatt til ordet for mer liberal narkotikapolitikk sammen med andre politikere. Ja, jeg har tatt til ordet for at det må gjøres noe. Man må ikke bare tro at man kan slå seg til ro med 260 døde per år. Men skjer det noe? Og det tror det, jeg tror det kommer til å skje noe. Hva har vi lært av det engasjementet Ninni hadde? Ja, nei, jeg tror det viktigste Ninni gjorde var dette å gå så sterkt inn for at det skulle ikke være den siste kriminelle sykdom. Ha en sykdom som var kriminell, at man overførte fra juridiske områder til helseområdet. Mm. Og der tror jeg, det tror jeg har vunnet igjennom. Vi får se. Først er det søndag, og så kommer det en politisk hverdag etter det, så vi får se hva som skjer. Ja. 12 byer i landet. 12 byer i landet. Tusen takk for at dere kom. Men vi kommer ikke til å gi oss. Det vet jeg. Ja. Det vet jeg, Torvald. Tusen takk for at dere kom, begge to. Vi skal ut på